Heter, finns det mandolina? Ja, men det. Stekker fyrer av smorten, eller? Jeg må låte mandolin helt det. Det ikke så farlig med mandolin her. Hei. Ja, nei, men da, tusen takk for oss. Vi kommer til å kjøre en låt nå, så blir det ekstra nummer etterpå. Vi kan bare. Ja, vi kjører pumper en del. Den går, pumper går. Spill ut. Har du skiftet batteri av oppen? Det finnes ikke noen batteri. Har du klemt på pedalen? Har du strenger på meg? Nå hører jeg en monitor. Nå, kanskje. Har ikke volym. Har ikke volym på denne. Der var det volym. Hører de mandolin ute på gulvet her? Ja. Skru ut av mandolin. Snakk var skrøy da. Da skal vi prøve igjen, kanskje? Ja. Trekspill. Er det OK? Kan vi kjøre? Nå kjører vi, grabber! Ja! Er de klare? Ja! Og søren! Peta hinne, pinne i brasan. Yeah.